Hei, jeg heter Rolf Olsen og spiller her da. Jeg spiller da Thomas Callum. Veldig viktig å få en engelsk sjung på den. Jeg synes det deilig å spille en sånn dekorasjon fra 1920-tallet. Rekvisitter stemmer, alt bra. Jeg spiller jo masse, men jeg har masse ting med denne revolveren. Jeg må liksom gå rundt og si, au! Au! Det var ikke meningen. Må vi ha med det? Det var jo ikke... Den skal jo ikke gå av så fort.